Det er et eller annet rart med presidentvalget i USA. Det er alltid at du må egentlig fortelle hvor kristen du er, hvor religiøs du er. Og under sist valgkamp så fikk Obama egentlig ganske stor kritikk. For alle sto der med en slags som holdt handen sin mot hjertet når de tilbeder Gud og fedreland. Men Obama, han sto med holdt begge hendene på kuken. Og her kan jeg fortelle egentlig... Egentlig her har du Hvite Amerika som står opp med flagget på sin side, og den svarte mannen som står og holder på den svære, feite kølla si. Det er jo et eller annet rart. Og det at det du må hele tiden forklare ditt forhold til religion, som jeg mener er helt bullshit. Veldig Det er ingen som spesielt i USA. stiller et spørsmål i Norge, liksom. Selv om du har en teit regel at 50% av regjeringen må være ved statskirken, og jeg synes det er forbannet piss. Og vårt land skriver her, lite kirkegang for Obama. Som president har Barack Obama gått sjelden på gudstjenester. Tidligere rådgiver for sikkert like om at han, presidenten tok trua si alvorlig. Kan ikke bare Obama innrømme at han er ateist? Ja, ikke like stor hykler som de andre, i hvert fall. Nei, men altså, at kanskje når du kommer til søndagen, når du er president, så har du kanskje bare lyst til å sove. Eller som Obama gjorde på ferien sin, som står i artikkelen, spilte golf. Spilte golf og knullet. Sannsynligvis. Han har en vakker kone og smart kone, og når de endelig får litt fri fra både politikkgjerning og presidentgjerning, så har de lyst til å knulle. Og det Sannsynligvis. er ikke noe galt. Ikke noe galt i det som Frode. Jeg tror hele verden har godt av at verdens statsledere ikke går rundt med ladd kanon. Ja, men jeg synes altså, det du har litt avslappede av statsledere også. Som egentlig er litt mer menneskelig. Vi hadde en fin sak for noen år tilbake med en av disse danske ministerne som var under litt press på den skandalen. Og en kveld så tenkte han at han går ut på kona si på teater. Og de slapper av og koser seg, og de får en journalist som selvfølgelig står utenfor teater, og han vil be den journalisten om å dra til helvete. Selvfølgelig. Noe jeg egentlig forstår veldig godt. Ja. Da Og alle trodde det her skulle være en skandale. Fyren skulle miste jobben sin. Men etterpå var at velgerne bare elsket han mer og mer og mer. For det er endelig en ærlig, ekte mann. Det er mangelvare i politikken. Jeg tror på kanskje en eller annen form for... Vet ikke, jeg er den gruppen. Jeg er ateist. Jeg vet ikke. Men når jeg velger en leder, så velger jeg en leder for et felles samfunn som inkluderer alt fra buddhister til muslimer til ikke-troende til you name it. Og forventer at den personen skal styre, tilrettelegge best med at vi alle får ivareta vår frihet. Ikke det pisset at... Det er litt naivt. Er det det? Ja, det synes jeg. Å forvente at en religiøs person skal tilrettelegge for alle, det... Nei, jeg forventer at en person skal gjøre det. Jeg vet ikke at alle religiøse skal gjøre det, men noen religiøse er forskjellige fra andre religiøse. Ja. Jeg ser ikke ned på absolutt alle sammen, men noen av de sier at, ok, greit, ateist, fint, fint. Jeg bryr meg ikke om egentlig hva du gjør for noe. Tilrettelegger på at du kan få det sånn som du vil. Min religion er på rådmasis. Jeg tror noen religiøse er sånn, andre religiøse er ikke sånn. Nei. Ekstremister finnes det jo alltid, uansett. Alle er ikke så fine i alle særlig. Nei, altså det som er når det kommer til presidentene i USA og religionen, så er jo det en viktig del å vise det at de er religiøse for å holde på sin velgerkjerne. For er det noen som i minste fall later som de er religiøse og er veldig flink til det, så er det amerikanere. Spør du... Ville noen gang fått en ateist president du sa? En person som var ateist og sa at nei, ungkar er helt. Han var på date i går, fungerer ikke så jævlig bra, hadde litt god sex. Jeg synes det er jo single egentlig er ganske ok. Tror du ville fått den som president? Nei. Nei. Det har jeg ingen tro på. I hvert fall ikke de nærmeste 100 år. Hadde du fått det i Norge? Absolutt. Absolutt. Uten Fordi tvil. ingen fucking bryr seg. Nei. Nei, Norge er jo rangert som det mest sekulære landet i verden. Takk og pris. Takk og pris. Ikke det mest hyklerske som i USA. Men Og du ser bare egentlig, når til og med Ari Edvardsen, som var en utrolig... Ja, ok, han var ikke en person jeg ville stemme på, men han var en dyktig religiøs leder. Når sønnen hans godeste, altså til Edvardsen, også sa at han satt Arbeiderpartiet. Du har fått et sånt samfunn.
Og liksom, det liksom det religiøse konservative Norge forsøker å skape en illusion om at alt så forferdelig, og det blir forfulgt, dette Nordkorea. Bjørn Ytterstebø som bor I Bergen Vest, dette Nordkorea. Bjørn Ytterstebø, du sitter fortsatt og bor I Bergen Vest. Ja. Du jobber fortsatt I dagen. Du ikke arrestert. Du ikke torturert. Du har innlagt strøm. Innlagt strøm, og ingen bryr seg, ingen regionen tror på. Ja. Selv om I enkelte tilfeller så burde man nesten brydde seg I om at det blir så ekstremistiske holdninger. Det noe som virkelig ikke riktig uansett, så det de ekstremistiske holdningene som kommer frem uavhengig av religion. Det herlig at enkelte mennesker forsøker å presse frem de ekstremistiske holdningene. Du vet at Kent Rasmussen var demokraten her I Berge. Mm-hmm. Som hadde hørt rykten om at de muslimer ville be på torgameningen. Da han skulle egentlig lage en høyttaler med de spilte grisehyl. Og det her Ken Rasmussen. Referat fra FRP's landsmøte? Nei, det var demokraterne. Ken Rasmussen han var I FRP. Ja, nå tenkte jeg på grisehyllene. Men ja, møte. Grisehyllene, ja. Men man hører det her som noe gøy med det. Ken Rasmussen fikk endret One Minute of Fame. Han skulle møte Abi Raja I debatt på TV2. Ja. Abi Raja hadde beskjedet bare lo. Men altså, vi klarer det faktum at nordmenn spiser. Altså, at vanlig at det ikke når man spiser svinekjøtt. Mm. Vi dør ikke inn I det. så tror jeg liksom, vi bare ber en bønn etterpå, så liksom alt greit. Dette blir for dumt. Og så tror jeg leker at de blir, og hører et par griser hyle på en bondegård. Og har bare direkte ydmyket. Men liksom alt det, vi går tilbake, hvite menn, mennesker som sånn, har hardt behov for å føle og vise det fornærmet og undertrykt og ødelagt av islam og kvinner og svarte og you fucking name it. Nei, det er en hard tid for den hvite mannen, og det har det vel egentlig alltid vært. Mm. Så klart, når du mister makt, så mister du også det landet seg. Ja. Nei, den debatten... Du mister ikke bare makt, du mister bare at du endelig blir forfylt, men saken at folk lytter ikke til deg lenger. Nei. Hør etter, hør etter! Fuck you. Enkelt og greit. Fuck you. Svarte mennesker fæle mennesker! Nydelig Pedersen. Her kan du stikke bort I hjørnet her borte. Vi prøver å drikke øl på metal. Vær som sannsynlig. Kutt ut det grann her. Det her. Ja. Hold deg for deg selv. Enkelt og greit. Det rart. Altså, til og med Oslo. Har ikke sett I Oslo nå. Venstre større enn FRP. Ja. Og selvfølgelig, noen påstår det selvfølgelig at alle innvandrerne kort I byen og lignende hans. Men saken bare det at Oslo har forandret seg. Ja. Folk ikke Tybring-Gjedde I Oslo. Nei, på ingen slags måte. Det av de ekstremistiske holdningene igjen. Folk opptatt av sunn fornuft. Nei, folk har egentlig opplevd det at det litt sånn homofilen I sin tid også, at når man egentlig opplevd at homofile levde rundt deg og var egentlig helt normale mennesker, så var det, ja, ok. Det ikke så fælt allikevel, liksom. Nei, De spiser drit og knuller og samlingsproblemer som alle så andre. Ja, fordommer går som oftest på at man føler seg truet, men hvorfor skal man føle seg truet? Fordi det horer. Nei, altså, det var feil. Vi drikker mer øl, og vi kommer tilbake til den her. Skål! Skål!